Deltaker nummer 5. Er du like nervøs som de forrige? Litt mer, tror jeg. Hva var det da? Hva er ambisjonen dine med Idol? Se hvor langt... se om stemmen min duger til noe. Så du har ikke veldig troen på deg selv, høres ut som? Nei. Ikke her nå, men vi får se. Ja. Lykke til. Takk. Nå steller jeg ved terpiten, eller bak terpen der. Takk. Jeg ser du kjører samme moten som alle andre. Ja, kjører meg til min stil. Hva er du heter for noe? Christian Mange. Christian Mange, hei Christian. Hei. Ja, har du en karriere som sanger bak deg? Nei, vi kan ikke si det. Du har ikke denne? Hvorfor har du merket deg på Idol da? Ja, vi kan se hva sangen min duger til. Synger du mye i dusjen og på barna? Det her nå. Hvilke forventninger har du til Idol? Ja, ingen store forventninger egentlig. Hvorfor har du meldt deg på da? Nei, det er egentlig bare for å se hva det er. Hva er det du skal synge for oss i dag? Skal jeg synge Yesterday av Beatles. Vær så god, lykke til. Takk. Yesterday, all my troubles seem so far away. No, it looks as though they're here to stay. Oh, I believe in yesterday. Suddenly, I'm half the man I used to be. There's a shadow hanging over me. Oh, yesterday came suddenly. Why she had to... Du, jeg har hørt nok, ja. Ja. Men hva er det? Du vet hva takt og tone er. Ja. Det var veldig varierende takt dette. Plutselig ikke fort og plutselig ikke sent og traff av og til. Jeg synes det startet litt lavt og gått litt høyere, tror du vet. Når du virkelig skulle ned her, så kom du aldri ned her. Og så må du... Så du må trykke til litt grann, det, liksom, det blir sånn platt. Det blir litt sånn, ja, platt og kjedelig. Nei, jeg må jo stå med hendene i lomma og på en måte... Jeg synes det høres som en ku som rauter, og er overrasket over at Meta kan prate. Jeg var litt imponert over hoftebevegelsene. Det var det. Det passer egentlig veldig godt til den type sang. Hvis jeg hadde blitt sunget av noen under 3 år. Ellers så har Beatles veldig godt rykte å renne med, og ja, jeg vet ikke om du er med å på en måte videreføre den arven som de har lagt til grunn. Så heia Beatles, jeg. Ja, Beatles er mitt favorittband og gjester. Det er en av de beste sangene gjennom tiden, og det har du ødelagt for meg. Det var ikke så veldig mye innlevelse, og du kunne gutsa litt mer til, men til ditt forsvar så har du valgt en veldig vanskelig sang å synge. Det er både vanskelig å komme langt nok ned og høyt nok opp. Men du må nok øve litt mer. Har du en karriere utenom sang, eller? Jeg håper det. Ja, heldigvis. Ja. Nesten gang prøver, så blir det tatt. Sånn. Og helt ærlig, så tror jeg ikke det blir noe neste gang. Nei. Min riktig fint. Nei, det er veldig god å holde deg til. Holde deg til andre til. Takk for innsatsen. Lykke til videre med noe annet. Lykke til.